kampen om pallplassen. Det tre stykker nå som har skilt seg litt ut ned bakken. Klæbo, Pellegrino og Shanawa blir en liten luke ned til Even Nordtug. Anger og Klyngne borte. Anger og Klyngne nok ferdige, ja. Og det litt langt opp kanskje for Even, men Even kjører en bra sving her nå. Kommer tettere på Shanawa. Kan fortsatt klare pallplassen, Even. Nå det Klæbo mot Pellegrino. Så kommer